Snu oss, prat med smekken. God kveld og velkommen til Snusprat, eller Skråblikk, som jeg kunne ønske jeg hadde kalt dette videoet her, men det er for sent, så morgen. I dag så skal vi se på denne versle tyggetobakken her fra Danmark, for Oliver Twist, det har vært overraskende populære videoer på kanalen. Litt tøft og jævlig rart. Og denne typen her, Tropical, det er helt klart min favoritt i Oliver Twist-familien. Jeg prøver forresten noe nytt i dag, nå henger mikrofonen over meg her. Jeg er ikke helt sikker på om dette er noe god idé, time vil show. Så får jeg i hvert fall passe på at jeg prater riktig vei da. Så, når den heter Tropical, så kan vi vel trygt anta deg at her er det lyse smaker og tropiske frukter og slik, ikke sant? Ta et lite Google-søk, så får du Tropical er en skråtobakk med mild og god smak av frukt. Eller, smak av tropisk frukt. Men nei ja! Dette her er lakris all the way. Jeg skjønner virkelig ikke denne fruktgreia i det hele tatt. Og da jeg leste på nett i omtrent ett minutt før i dag, så var det kun grensesnus som hadde nailet dette her, med Tropical har en tydelig smak av anis. Lukter mer, hva? Lukta her, den synes jeg er så fantastisk bra. Du har den originale Oliver Twist i bunnen, som allerede er engelsk lakris, og så har du metta søt kvalitetslakris oppå der. Den er jo såpass bra at ofte, elstøtt egentlig, når jeg har brukt en boks med Tropical, så lar jeg den tomme boksen ligge i en skuff her, og så hender det at jeg tar opp den og bare lukter på boksen. Kjøper ikke smågodt, bare lukter på tomme skråbokser, ja. Ah! Det hender om jeg har klemmet helt til sammen når du tenkte om det herifra. Det gjør egentlig ingenting. Jeg tror dette her er tre, og så har jeg lyst på en til, så da ble det fire. Smaken, den er en mørk og medium søt lakris på topp. Og så en gang til, så kjenner jeg at originalen og en ganske solid tobakssmak. Nå bruker jeg Oliver Twist veldig sjelden for tiden, og når jeg først gjør det nå, så er det kun for smaken sin skyld. Og jeg er jo jævlig glad i lakris, så jeg liker jo da som sagt å ta en 3-4-5 pastiller. Men jeg lar dem ikke bare ligge nede i kjakan. Jeg tygg veldig mye på dem. Tygg og får ut metta smak, legg det ned til, lar det ligge en stund, takk opp at tygg litt mer. Dette fører da til at, at det varer ikke så lenge for min del. Jeg vil tippe rundt et kvarter, er vel det jeg regner med at jeg bruker disse her. For snus er jo det ultimate tobaksproduktet. Hvis det kun er nikotin jeg er ute etter, så går jeg jo for snus, men Oliver Twist er liksom bare en litt artig og trivelig greie. En tobaksgreie. Men når jeg bruker den på denne måten her, da, så blir det jo vanvittig mye juice, men så er det jo egentlig det jeg er ute etter da, for å få mest mulig smak. Nå er det vel egentlig slik at du kan svølge juicen ifra Oliver Twist? Nå ble jeg litt usikker. Jeg tror du kan det, men ikke sitter meg, er du snill. Men altså, jeg får fort hersprenn til det, og i hvert fall i slike mengder som dette her, da, så jeg spytter det ut, for jeg har jo som regel en mudjug stående sin her rett da. Og smaken, den forblir jo, uansett. Men ja, med såpass mye tygging, så forsvinner smaken ganske fort, men det funker liksom for min del det, altså. Tygge litt lakristobakk i kvarters tid. Spa. Tropical er kanskje litt mindre voksen enn originalen. For den er jo tobakk og engelsk lakris, ikke sant? Og det er jo litt mindre opplevd tobakk her. Men det er ikke noe slik billig dårlig lakris, altså. Skal vi ta en oppsummering til hva som står inne i lokka? Her står det, slik brukes Oliver Twist tobaksbiter. Legg en tobaksbit mellom kjeve og kinn. Tygg lett for en kraftigere smak og mer nikotin. Kast tobaksbiten etter endt bruk. Svelg ikke tobaksbiten. Nei. Det blir ikke noe close-ups i dag, men vi kan ta en liten sammenligning. Og så er det... Jeg har prøvd å justere dette fuckings kameraet med hvitbalanse og eksponering og alt mulig rart, men nei, ja, fortsatt kvitt som et helvete oppi her, så det passer fint, for da kan vi ta sammenligningen her. Der har vi en Oliver Twist. Og her har vi en Nick & Johnny Crushed Ice. Så da... Dette har vært jævlig bra, da. Sånn. Nei, da. Det er nok veldig lenge siden jeg har brukt Oliver Twist på vanlig vis, altså med bare å bruke en slik liten pastill og tygge lett fra tid til annen for mer nikotin og smak. For jeg blir for ivrig, disse her, de er jo patetisk små. De skulle heller ha laget noen slike kubber som var 5 ganger større, eller bare solgt det som ukuttet taug. Da hadde jeg nok brukt mer til dette her, altså. Men om du tar en 3, 4, 5, 6 pastiller og får tygget godt på dette,
så er det ikke helt ulikt å ha i klubbet dipp i kjeften, som er veldig nice. Og dette her er jo ikke en grind, men rullet blar. Jeg gidder ikke å gå gjennom hele historien med hvordan dette er laget i dag. Så det er ikke slik at det havner tobakk overalt i kjeften. Hell, ved normal bruk, altså bare med en pastill, så er det fortsatt en veldig tydelig og god lakrissmak, altså. Men når de er så små, er det fort gjort å bli litt revet med. Jeg drev og lurte på om jeg skulle tatt ut en slik klype som dette her, som er en 3-4 pastiller, og så bare latt den tørke litt, og så kunne jeg vise deg hvordan det potensielt kan se ut, men så tenkte jeg, jeg tror ikke det blir så jævlig nice egentlig, men ja, dette var ganske pent. Det ligner litt mer på renbæren. Nikotinmessig så har Tropical 5 mg nikotin mot original sine 6, men jeg finner ingen sier som sier at dette her er per gram, så jeg antar at det er per pastill. Og hvor mye nikotin du får i deg, det kommer jo da som sagt an på hvor mye du tygg på den. Jo mer du tygg, jo mer godsaker frigjør du. Denne her begynner å bli, nå har jeg tygg så mye på denne her, og den begynner liksom å bli litt vassinn. Lite smak og gå i oppløsning allerede nå egentlig. Jeg har nok tygd litt mer nå enn jeg pleier, tror jeg. Så kjempestert er det jo ikke dette her. Jeg ble jo litt rar en gang, men da hadde jeg vel 10 pluss i kjeften, tror jeg. Og det var originalen på 6, så med mindre jeg tar helt feil nå, så kan vel det i teorien da ha vært maksimalt opp mot 60 mg da. Da er det lov å bli litt glonky. Var litt sånn småkvalm, følte meg litt rar. Ikke kjempesvimmel, men jeg husker hendene mine var litt slik snodig. Men med en slik 3-4 pastiller, så tenker jeg ikke over noe spesielt. Så når det gjelder lakris da, så foretrekker jeg at det er salt som faen, og det er ikke tropical, for dette her er en søt lakris. Men lukter og smaker vanvittig godt, synes jeg altså. Men du, jeg har også en boks med Oliver Twist Black, og den er salmiak. Så da får vi vel se på den om ikke så lenge da, eller? Hæ? Hva tror? Jeg sa i en video for en stund siden at jeg trodde Black var ren tobakssmak. Det var feil, det var selvfølgelig Oliver Twist Golden. Og det ser ut som den har gått ut av norske markedet fullstendig, men det går fint. Den var ikke så veldig stas, så du går ikke glipp av noe der. Men om du liker lakris, uansett type, og du synes det er trevelig med ditt Oliver Twist, så test Tropical. Jeg kan ikke si at jeg er så stor fan ta originalen lenger, men denne her, den er awesome. Og der var du også som varte meg helt til slutten. Så da sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og smekki ut. Ja. Nei, det er klart at tygg du lenge nok, så vil det jo enzyma i spyttet begynne å bryte ned dette her, og begynner jo dette fra noen. Oi da, der havner det. Nei, jeg tror jeg skal ta så roe ned tygginga litt grann. Så ille som dette her har jeg nok ikke vært borti, for det ble jo helt smakløst på slutten. Bare klissete blar som begynner å gå i oppløsning. Ellers, bortsett ifra det, helt supert.